captain's armband for Armenia. And we get underway by the defender. Melee of bodies around the top of the box. Blackstad sends it across. This has got to be the opener. Coolly finished off. Next. Away. Acres of space inside the penalty area. Tucked into the bottom corner neatly. Never had a chance to get onto it, and everybody's got to get back once again. This is better down the right flank. This is lovely build-up play. Put one away. At the moment, firmly in control against Armenia this evening on home soil. Quickly looking to reassert their dominance once again. Ball in towards the substitute, and it's a first touch for Lisa Marie Utland. She's got a pretty good scoring record for her country anyway. That is only going to add to it. And they're being torn open once more. There's so many arriving at the back post, and struck on the volley by Blackstad. Post to try and pick out. It's at the keeper. You do feel perhaps that Andreasian should have done a little better. All over the place. No one can get possession. Engin. Oh, lovely play on the top of the box. And it's going to squirm under the keeper and go in. Bit of good fortune to beat the keeper as it slipped under Andreasen. And there might be more. It's seven. Utland finished. So much space on the flanks. The first time delivery is right. And this as easy as they come. Again, nobody's marking her. Just takes that little ricochet, but she reacts well. From barely 2 yards out, she's able to divert it home. Bounced around Sweden, played a bit in the WSL in England as well with Reading before returning to Rosenborg as Utland. And there might be a ninth here. Oh, really well taken. Difficult angle. Just makes that darting run into the channel. First time lifts it over the oncoming keeper. Slots it right into the bottom corner. Chips in England. There still might be time for number 10. It's the eight double-digit victory on home soil in Oslo. Pinpoint perfection as she joins Lisa Marie Utland on picking up a hat-trick tonight. Now Australia, New Zealand 2023 mellom Kosovo og Norge. Og her i blått og gult har vi hjemmenasjonen, og det Norge det her i hele rødt. Så Midtbanen og Amalie Eikeland kommer inn på høyre kant. Og dommeren, hun fra Estland. Relika er bra brutt av Monum. Kan hun spille igjennom Reiten? Har Utland med seg inn i midten? Og søker også Utland! Også det fantastisk brutt av Frida Monum. Og den stikkeren til Guru Reiten også god. Så ser jo Guru Reiten etter Karlsing Utland. Og så kommer Norge igjen. Eikeland. Og så det innlegget da! Det bra denne gangen. Og så det Julie Blakstad som skår. Føler at man går litt på repeat. Det mellomrom der ute på kant, og så det innlegget. Ja, og det løpet til Blakstad. Det tatt 6-0 for Nederland. To ganger. Men her kommer Norge. Det Blakstad. Og så det Reiten. Ja, det nydelig spill av Norge. Og så kan Utland spasere inn 3-0. Kosovo roper etter offside. Ja, her rullet det bra. Flott kombinert da. Og Monum som
reprezentacji Norwegii. Dokładnie ta jedenastka, która zaczęła eliminację. Kontuzjami Nina Patanon musiała mocno przemeblować nasz wyjściowy skład. Martyna Wiankowska. Dla mimo wszystko nowej pozycji. Czeka Jana Adamkowa, 19 spotkań Ligi Mistrzyń, 3 mecze Mistrzostw Europy, Mistrzostwa Świata w 2019 roku, mecz Anglia-Szkocja. Właśnie Klawis, tymczasem ponownie Norweżki i teraz będzie niebezpiecznie, szansa, brawo Klawis, ależ kapitalna, instynktowna interwencja Polki, Mesjasz, Grzymińska, wybijny pantalon. Dzieje się, panie Michale, zobaczmy, co tu się wydarzyło. Hansen, no można powiedzieć, że nie na nos, a na stopę. Strzelała. Kapitalnie Klawis. Guro Reiten. Ale oczywiście musimy się wystrzegać tego typu sytuacji. Błąd przy wyprowadzaniu akcji. Ależ instynktownie odbiła tę piłkę Klawis. Wspominałeś drugi występ bramkarki AZS-u UJ-u Kraków w naszej kadrze. W Norwegii. Zawistowska. Wiankowska szeroko. Zeszła na pozycję numer 9 Paddy Abidas. Zagranie do Wiankowskiej. Strzelaj Martyna. Ej, dlaczego tak wysoko? Znakomita okazja Polek. Ależ dobrze wyszli. Zobaczmy, jak tutaj Zawistowska wyszła z tym atakiem. Dobrze dostrzegła Wiankowską. Bardzo fajnie zabiera Paddy Abidas. Tutaj widzimy na powtórce nie tylko wysoko, ale też bardzo niecelnie strzeliła Martyna Wiankowska. Autorka 7 bramek w tym sezonie dla czarnych. Natomiast bardzo fajnie. Jest blisko Reiten, tymczasem Blackstad. Reiten za plecami oszukała Buszewską. Blackstad, to środkowanie będzie niebezpiecznie. Łapie piłkę Klawis. Świetny powrót. Właściwie pozostało tylko tę piłkę złapać. Natomiast tutaj znowu dość łatwo Norweżki na skrzydle przedostały się. Wiemy po pierwszej połowie 0-0. Gramy dobrze, brakuje skuteczności i może troszkę zawiodła defensywa w dwóch sytuacjach, ale wygląda to naprawdę obiecująco. No zaczynamy. Mamy potencjał w ofensywie i trzeba gdzieś tam to cisnąć, dołożyć ten ostatni moment, wykorzystać te momenty, które się nam przytrafiały. Żanką, podaniem po ziemi. Utland, nie ma spalonego. Utland, na szczęście bardzo wysoko, bardzo niedokładnie zawodniczka Rosenborga. Utland, miałam takie odczucie, że zawahały się nasze piłkarki, licząc na to, że na spalonym jest tak, norweska napastniczka. Utland w tym czasie zdążyła spojrzeć w kierunku liniowej, przejąć piłkę i strzelić w kierunku bramki Klawis. I wcale ta piłka nie leciała daleko od słupka. Daleko, daleko. Herrer, hun en meget solid dommer. Caroline Graham Hansen kaptein for Norge da, sammen med Tessa Wullart på motsatt side. To nøkkelspillere til VM. Og så det vært å merke seg med en gang at det Guro Reiten som legger seg ned. Vi presser jo da defensivt i 4-4-2. Det Guro Reiten som faller ned, ikke Thailand på motsatt side. Det Utland og Graham Hansen som i presset her for å komme på Torisdotter og Bergsvann inne der nå. Gjennomsvis 3-13. Ja, så det Bergsvann som først på den, og så går den vel via en spiller til, men den går uansett i mål. Utover mot Polen. Her blir det motsatte. Se på Bergsvann som først på den. Så går den via et polsk, nei, et belgisk ben. Ja, henter den tilbake i hjørnet. Tysak følger ikke med, som får den via foten. Det bra, Bergsvann. Hun først på ene feltet, men så rigger hun seg, leser en ballbanen kjapt nok. Herlig av... Så kommer Norge her og Graham Hansen igjen. Dette kommer til å bli farlig. Utfordrer Tysak her med nummer 4. Og så kommer avslutningen der, og så det 2-0 til Norge. Hun gjør alt selv. Norges kaptein, og gjør seg litt bekymret for. Se på rommet som hun får her og gå i. Ja, men Monum ser jo det der kjapt, og det her det ingen som stopper Graham Hansen selv mot tre spillere. Drar seg forbi den avslutningen der, på en keeper som setter seg litt ned, Everard. Da løfter Graham Hansen det opp. Fantastisk prestasjon av Graham Hansen. Se på den her. Forventer et skudd ned da, Everard. Det får en liten skru som går oppover. Den god for Graham Hansen. Selvfølgelig. Vi fikk smertelig erfare hva som skjer hvis vi gir henne rom. Og se på rommet her for Guro Reiten sentralt i banen. Og kan spille gjennom Terland, og det en herlig avslutning fra Elisabeth Terland, og Norge går opp til. Det tidligere det vi ser her, fantastisk i starten her. Denne passningen, og så det egentlig offside. Det det. Jeg mistenkte det, men det blir ikke dømt, og vi har ikke noe var, men den avslutningen der, den helt fantastisk. Men der fikk vi igjen da,
for en straffe vi ikke fikk I første gang. Her har vi marginen med oss. Hårfin offside, men den blir stående. Jeg skulle gjerne se hele norske angrepet der igjen. Men ikke får det nå under kamp. Her det Tuva Hansen som spiller den fremover mot Sævik. Hva kan Sævik gjøre? Gjør det veldig bra I første instans, og så det Engen. Og så det 4-0 til Norge. Nok et norsk mål å juble for. Norge slår Belgia klart. Herlig angrepsvilje I det norske laget. Vi ser Syrstad Engen som flytter seg opp. Sævik ser jo det. Så vi heldige da. Se på det rommet motsatt hvis Syrstad Engen skulle tappe seg den ballen og touche selv. Eller forlengt den til Monum. Men uansett, der vi igjen heldige med retningsforandringen på ballen. Ja, det var ikke bare én belgier som var borte, det var to. Og sist var Amber Tysiak. Men resultatet står der uansett. Norge 4, Belgia 0. Så det fortsatt noen minutter å spille, så det kan jo komme. Tidligere I de foregående landskampene tappte blant annet bare 2-0 borte for Polen I siste runde av VM-kvalifiseringskamper. Det ble 0-0 borte for Norge mot Polen, men bortsett fra det så har de jo pøst inn Sandviken-spilleren kan få til. Hun en kreativ spiller med en giftig skuddfot. Kapteinene har hilst på hverandre, det dommeren også. Det var et stort steg I riktig retning, men likevel som vi var inne på her helt I starten, starten, Kalle, så dette et lag som vi regner med at Norge skal ha god kontroll på. Mye plass å gå I Albania, bare rygger. Og så vi litt heldige der, og så blir det en tredje gjennom, og så det Monum som setter inn 1-0 til Norge. Akkurat I det vi runder 22. Ja, men det bestemt her, Gura Heiten liker at hun drar seg inn. Vet hva hun leter etter passningen. Litt heldig der at ikke den blir stoppet. Men bestemt der. Jo egentlig genial passning som blir slått litt for nærme den med albanske spilleren, men det holdt den gang, denne gangen, og avslutningen til Frida Monum jo sikker. Det skal det mer eller mindre uansett være frispark da. Reiten nå løfter den I mål. Det strålende gjort. Det ser så enkelt ut. Og da det 2-0 til Norge I det. Og hjørnesparket bra, og så går det inn mot bakerste stolpe. Og der det vel Toris Dotter som setter inn 3-0. Og her kommer hjørnesparket fra Reiten. Så kommer Stussen. Den stående helt alene der. Så startes det ute på kanten, Blakstad. Gjennom Reiten. Det gjør hun også. Reiten skal rekke den. Og så det innlegget, og så det scoring. Og det Karina Sævik. Og det et etterlengtet mål det, for Avaldsnes-spissen. Som har hatt en tung sesong I serien. Med bare to seriemål. Og har hun... Et strålende innlegg. Chipper den. Kan være mulig for keeper å stå ut og plukke de, men ja, det blir en liten, liten keeperblemme, skal vi si det. Men likevel, jeg synes passningen opp fra Toris Dotter bra. Vendingen god. Så det bra sett. Lukter en god jobb, I hvert fall. Så har de rett og slett ikke hatt nok kvalitet til å være I nærheten av dette norske laget I dag. Rett med det ballen til Eikeland. Og Hasun opp på venstre foten, og så kliner hun den I mål etter å ha kommet inn I sin landslagsdebut for 1,5 minututt siden. Sørgen for 6-0 til Norge, og det ser ut som om hun ikke har gjort noe annet, Karl-Erik, enn å score mål for Norges landslag, for dette sterkt. Ja, strålende vending, og ser at det ledig borte I lengste hjørne. Får ball kjapt under kontrollen, litt heldig at ikke hun har litt, litt oversikt der, men... Engen. Ja, det lysende, og så det innlegget, og her står de jo I kø. Og det skal være scoring, det. Sævik jo litt involvert her, men står ikke nær nok keeperen. Ja, men nå det åpen motorvei. Norske spillerne så gode til å finne de rommene nå når det åpner seg litt mer. Fantastisk sett av Gureiten. Godt samspill med Syrstad Engen. Strekker seg bare fram da.
Og her har vi tabellen, og den jo gledelig lesing sett med norske øyne, for Norge troner på toppen av den gruppa med 13 poeng, har enda ikke sluppet inn mål i denne kvalifiseringen, har 24-0 i målforskjell. Armenia, de ligger helt nederst, og har ikke skåret mål, har sluppet inn 36, og jo helt sjanseløse med tanke på å komme til VM. Det gruppevinnerne som går direkte til VM i Australia og New Zealand, og så må toerne ut i en kvalifisering, en ekstra... Klart, så vi møtte Armenia sist, så spilte vi med en treer, og vi har gjort det siste, spilte med en annen formasjon, og legger vi om til det mer vante 4-4-2. Er det lov å forvente mer av det norske landslaget? Spiller i store klubber ute i Europa, mange av disse. Og dette bedre mot Monum, som i Arsenal. Og så kommer avslutningen der, og så sitter den første skåringen. Det så langt, sett mye slurv, mange dårlige valg. Her det Engen. Og så finner hun Reiten i mellomrom. Og Monum gjør dette lurt. Ja, det starter med den passningen fra Styrstengen her opp til Guru Reiten. Så Monum leser den tidlig, stikker igjennom. Så det bra at du slår den 45 grader ut, og der lukter ja, Thailand. Thailand, ja. Og gikk Sønstevold. Ja, Blakstad nå. Bruker Monum. Ser etter muligheten. Det lurt det der, og så kommer den. Og så det ikke noe vits å være nær den engen. For den går. Vi i det 34. minutt. Ja, men se på denne passningen her fra Monum. Skjult, ser en annen vei. Løpet til Thailand også bra, og så det jo imponerende å klare å holde seg unna den ballen da. Av Ingrid Syrstad-Engen. Har så lyst. Det et norsk, og hadde faktisk ikke vært i offside heller. Nei, hadde ikke det. Kunne faktisk vært på den. Så litt gratis mulighet til det Armenia var i ferd med å sende fram ganske mange spillere. Reiten, og så kommer avslutningen der, og så sitter den i nota, og der kommer Utland endelig på skår 25. Ja, det kombinerer fint der, men se på Guru Reiten, løfter blikket, og en fantastisk presise venstrefoten, legger den bare på pannebrasken, og det kontrollert og strålende gjort. Jeg mistenkte litt ofte, skal vi se den her ordentlig? Ja, spørs, det den borteste høyrebekken til Armenia, som litt på nedsiden. Ute på sin venstre kantposisjon. Og Norge, de styrter kant i dag. Er vi litt heldige, vinner den tilbake, og så kommer avslutningen fra langt hold, og det strålende sett. Og det satte den. Ja, men har det blikket der, Monum, det imponerende. Selv om det litt svagt keeperspill, står litt langt ute. Klarer ikke å hoppe heller, men allikevel det blikket til Monum ser den muligheten. Det fantastisk, kombinerer ganske bra her. Også Norge litt heldig da, at den ballen nå fra Thailand til Monum da. Monum har jo servert to til Thailand. Og det var litt... Sævik, det en fin passning. Og så går de norske spillere litt grann i veien for hverandre. Og så kommer avslutningen her, og det så lekkert. To flott etter 50 minutter. Og dette jo bare å nyte, selv om ikke alt går på skinner her. Ja, de løper virkelig i veien for hverandre, men når vi først får muligheten, og den avslutningen der. Guru Reiten virkelig har stilt inn fin innsiktet med venstrefoten i dag etterhvert. Uttagbart for keeper. Til en avslutning. Det Reiten som lemper den innover. Og så det en kjempesjanse her for Norge. Og det Utland som gjør sitt 47. Andre. Her det kommet tre på de 10 første i andre omgang. Det Nålsund med assisten. Ja, får sin første touch da. Det blir en assist til Karlsing Utland. Vi ser det et godt innomløp. Tydelig fin bevegelse. Slår den i en liten bue over keeper, og der er godt fylt opp med spillere. Sønstevold her. Ja, kliner til, og så går den i mål. Det vel mulig at den går via en arme. Og den går rett inn. Har vel følelsen at en liten forandring, skal vi se. Ja. Ja, det en liten touch der fra en armensk spiller her, som setter og keeper ut av spill. Med høyde, klarer ikke å treffe Terland.
Och så lempes den in över I mitten och så blir det en gratis möjlighet här. Ja, det lov å være glad. Hun har hatt en kometkarriere på landslaget da. Spilt seg til fast plass, skårer hun igjen. Lukter den, liksom en goalgetter da. Følger på. Gir seg ikke. Ikke offside. Utnytter da at det rotes litt da. I det armenske. Så kommer Stussen, og så det også scoring, og Norge går opp til 9-0. Og Karl-Erik, jeg aner ikke hvem som skårer. Feirer mest her. Vanskelig å se her. Det det, nummer 10. For en fryktelig enkel jobb. Og muligheten for at Norge skal gå opp til 10-0 over Armenia I VM-kvalifiseringskampen, inn I de 10 siste ordinære spilleminuttene. Ingen kan gjøre sitt første eller andre mål I denne kvalifiseringen. Fortsatt usikkert om hun får registrert målet mot Belgia, eller om det blir et selvmål. Det har vi rett og slett ikke fått svaret på ennå. Syrst er ingen. Barcelona-spilleren. Ja, det et fint plassert straffespark. Norge det feil sko der også, men godt satt, og det fortsatt morsomt å score mål. Det godt å se det. Uansett hvor spesielle omstendighetene har blitt der, men hun setter den godt I hjørnet. Den ganske lett å se for keeper hvor hun ønsker å sette den, men den godt nok plassert og hard nok. Se hvor langt keeper står ut fra streken når straffesparket kommer. Her Tanja Subotic, hun fra Slovenia, ser ut som hun koser seg skikkelig I Sandefjord, hvor det Kosovo som skal ha avspark nå hvert øyeblikk. Caroline Gram Hansen kaptein for Norge og spisspar her med en jagende nummer 14 på topp sammen med nummer 10. Og vi må vel regne med her, det Gram ute på nye tokt. Ja, får den mot bakker, så stolt på der! Caroline Gram Hansen som gjør et strålende forarbeid. Ja, har hatt veldig mye ansvar for det som Norge skaper offensivt. Dette jo prototypen på hvordan jeg mener at dette samarbeidet skal fungere. Gram Hansen som drar seg ned mot sidelinja, som vi ser den gjøre så ofte I Barcelona. Var det ikke Cascarino I Lyon som serverer Ada Hegerberg her? Det Caroline Gram Hansen. Sævik. Og her det store rom for Sævik å tre denne videre mot Hasun, og så det Blakstad. Og så det Ada Stolsmegevær som kaster replikk ut mot assistentdommeren. Flagger ned. Ja, det spill I forkant her. Det passningen fra Sævik som glir helt igjennom til Blakstad. Smart av Hasun å slippe den. Og som vi vet da, Ada Hegerberg der hun skal være. Og jobben gjort I forkant med å posisjonere seg der. Det ganske bra gjort for den. Kjapp på seg litt bak, men setter den... enkelt I mål da. Da det bare smil. Bra fart her med ballen I beina for Monum. Da slår den fint videre ut, og så det Hegerberg som inne I midten da, selvfølgelig. Ser jo etter henne, og så det Hasun. Rett på keeper, og så triller dem I mål. Og da det 3-0 til Norge. Ja, igjen bretter vi ut på venstre sin. Kommer bra med fart. Gram Hansen har lagt seg ut da. Litt stopper litt og prøver å finne Hasun og gjør det til slutt. Så det tilfeldig da at den via Kolgesi med Hanne plutselig I beina. Bra måned at hun fullfører litt presset der. Jeg tror på at hun kan krige I den ballen. Ikke det fineste målet hun har skårt, men teller like mye. Ja, det gjør det. Norge I stopper det. Klarer jo ikke å ha en offensiv markering. Vi roter bort den der ordentlig nå. Ja, her kommer Mehmeti. Torisdottir Eras. Kommer hun opp I Freiburg-spilleren da, som kommer til avslutning. Og så reduserer Kosovo til 3-1. Og det et stort øyeblikk det for Kosovo og publikum på tribunen og nede på benken denne sesongen. Dette uelegant. Ja, det faller også der. Og da blir Erlete Mehmeti helt alene. Nei, bra gjort. Klare for en så god avslutning, men det vi som gir bort dette her da. Vi har dessverre vært inne på det. Litt slurvete, og så blir det av og til sånne kamper. Det ikke noe bra det selvfølgelig, men
Vi blir altså straffet av et ganske... Så kan Hegeberg spilles igjennom. Nå må det komme en scoring for Norge, og det gjør det også! Ada Stolsmo Hegeberg sørger for 4-1 til Norge. Bønn igjen ligger på linje her. Se Ville Børisa vender opp. Da hun på vei gjennom allerede. Så det en smart avslutning, lavt langs gresset. Setter den opp, så det lettere for keeper å stå der. Mellom beina. Ordentlig goalgetter-scoring igjen da, fra Ada Hegeberg. Mansen som kan gjøre sitt landslagsmål nummer 43. Det gjør hun ikke, i hvert fall i første omgang. Men så sitter returen i stedet for. Keeper er rasende. Biseth er blid. Norge leder 5-1. Og Celine Biseth Ildesø, hun fortsetter å score på landslaget. Det har hun gjort. Fornøyd med Celine Biseth. Da ser vi avslutningen i straffen. Den er i keeperhøyde. Ikke helt ute i hjørnet. Ikke så veldig hard heller. Det er klart at når keeper feil vei, så er det en god straffe. Men når keeper går riktig vei. Men Selin Biseth er våken, setter den kontrollert i opp i nettaket. Han har skåret mot Italia da det ble tap. Han har skåret mot Portugal da det ble Alenina Patalon delegowała taką jedenastkę. Liczymy na to, że ten zespół dzisiaj właśnie na tym stadionie da nam szczęście, da nam zwycięstwo. Pełni wiary, pełni nadziei, liczymy na naprawdę dobry mecz w naszym wykonaniu. Iwana Projkowska, arbiter z Macedonii, Polsce kojarząca się doskonale, półtora roku temu prowadziła po rozgromieniu Armenii. 12-0, 6 bramek zaczynającej mecz Nikoli Karczewski. Zespół z Lyonu, a tymczasem Norweszki z rzutu rożnego po raz drugi w 8 minucie spotkania. I znowu wrzutka w kierunku Hegerberg, niestety 0-1. Przegrywamy. Bramka Engen, chociaż pokazuje nam... O, to jest gol samobójczy. Tak, piłka odbiła się od Gabrieli głowy Grzywińskiej. O, szkoda, bo całkowicie nasz zespół dał się zepchnąć do defensywy na początku spotkania. Małgorzata Mesjasz. I tutaj reakcja zadowolonego. Tam bronimy, nie zostawiając przestrzeni. Teraz troszkę zostawiła miejsca Buszewska. Graham Hansen! 2-0 niestety. Za łatwo padł ten gol. Z taką łatwością Hansen stwarzała sobie sytuację. Zobaczmy. Tutaj sobie spokojnie przyjęła piłkę. Złamała na lewą nogę i tutaj strzał. Nieprzesadnie mocny, więc szkoda, że to wpadło. O, też na usprawiedliwienie Klabis można powiedzieć, że była oto w tym momencie zasłonięta przez Paulinę Dudek. Trudna sytuacja Polek. 16 minut gry. Przegrywamy na Ulewol. 0-2. To trzeba będzie uspokoić grę, bo mówimy z jednej strony reprezentacja. Graham Hansen, brawo Dudek. I szansa do kontrataku dla Polek. Ewa Pajor, Karczewska środkiem. Za akcją idzie także Grzywińska. Ruszyła Pajor. Wraca przy niej Eikeland. Pajor, Grzywińska, zagranie do Pajor, Karczewska czeka, zagraj tam Ewa, Karczewska, gol! Gol! Brawo Polki! Już tylko 1-2! I do Nikoli Karczewskiej, zobaczmy! Tutaj właśnie ta dynamika Ewy Pajor, ale mądrze wyszła z tą akcją, patrzyła, oszacowała ustawienie Norweżek. Kapitalna klepka z Grzywińską. Proste zagrania są najskuteczniejsze i najlepsze. I pewne wykończenie Nikoli Karczewskiej. Tak jest, atakujemy dalej, szukamy kolejnego gola. To się zaczęło od fenomenalnej interwencji w polu karnym naszej kapitan Pauliny Dudek. Vi har kapteinene, og det Tessa Vøllard som vi snakket om her tidligere i sendingen. Hun 29 år gammel, er et nytt mesterskap, og nå det da neste års VM som det her står om. Og bare for å ta det raskt igjen, Norge leder gruppa med 3 poeng på Belgia med 2 kamper igjen å spille. Vi slo Belgia 4-0 på hjemmebane, så på innbyrdes oppgjør så det vi som har... forbi. Den langt fram for Belgia her. Det Tuva Hansen, her kan vi gå hele veien! Tuva Hansen! Gjør det selv, ja! Hvorfor ikke? Og da kan man løpe hele veien til Australia, New Zealand!
snakk om måten å score sitt første landslagsmål på da. Hun leser den så nydelig og kan jo spille ballen, men velger å bare være I øyeblikket og gjøre det selv. For en prestasjon, for en avslutning. Han bare kitter til der, Tuva Hansen. Og skårer sitt første landslagsmål I sin 20. kamp. Se hvor tidlig hun bestemmer seg her. Og jeg tenkte, spill da, spill da! Ja, hun har jo 2-3 alternativer, som egentlig I bedre posisjon. Med fare for offside. Men det når hun bare I den zonen, da, har brutt den passningen, kjenner at nå stemmer det. Jeg ser på Terland, hun har spilt sammen med Tuva Hansen her, kanskje. Norge I sin landskamp nummer 2 som trener I tillegg til sine 188 som spiller. Raza Grigone fra Litauen hoveddommer I dag. Helt så har hun muligheten til å fore Sofie Rollmann Haug med innlegg, og det regner vi med kommer til å skje også. Og vi regner med at det spillere her ute med en del internasjonal erfaring. Det Jøsendal skal få frispark, så blir det fordel. Og Reiten med innlegget, og så kommer avslutningen her, og så det scoring for Norge. Og da kan man jo si at dommeren gjør jobben sin, og det Sofie Rollmann Haug som gjør sitt. Bomba til kom via et innlegg da. Skjedd mye på NC-siden, flott av Gurøten som drar seg ned. Chippe bar den på bakre, der blir Rollmann Haug ryggende og stående ganske alene. Og bare henter den kontrollert da, tilbake. Ikke veldig hardt, men det presist. Helt inn I stolperota. Strålende gjort det av den unge spissen. Det jo fortsatt bare 23 år gammel Rollmann Haug. Har en kanskje bare lagt en trette for Frida Månum. Her kommer hjørnesparket. Mange norske spillere inne der også. Og så går den I stolpen, og så det returen. Og så sitter den nå. Snakk om å bare stå på rett sted da. Når den blir forlenget via stolpen fra Syrstad-Engen. Da gjør Rollmann Haug ingen feil. Nok en gang denne gangen med foten. Like sikker der. Banker den bare opp I nettaket. Vi vil se den der. Den går I mål. Og uansett da, hvor dominerende Norge har vært og kommer til å være, så det godt å få disse skåringene. Med Engen I midten. Her kommer dødballen fra Reiten. Lempes innover, og så det Norge som på den første, og så det 3-0. Og det Maren Mjelde som enkelt kan trille inn sitt landslagsmål. Ja, den teller like mye som alle andre skåringer den. Den nesten så at den glir av foten. Men vi får det veldig enkelt da. Og den som spilleren som har skårt 2 mål får også en assist. Rollmann Haug ligger den strålende tilbake til Maren Mjelde. Vi står den fryktelig alene da, de norske spillerne. Ja, Mjelde som ikke hadde gjort mål på landslaget siden mars 2018 I en 2-0-seier over Kina. Han har spilt de siste årene heller. Litt sånn litt rotet her nå, synes jeg. Det ikke helt til å stemme. Ja, skal vi se nå da. Innlegget her mot Haug som kommer til scoring. Og da sitter hat-tricket for Sofie Rollmann Haug. Det skal jo ikke mer til enn et etter. Mange løp for Albania å følge med på. Ja, strålende det Månum som setter opp Brattberglund. Og assistkongen I toppserien. Gjør det også her på landslaget. Finner da Sofie Rollmann Haug. Som igjen bare header den enkelt og kontrollert tilbake I det hjørne innlegget kom fra. Ja, minner ganske mye om en tidligere scoring her I kveld fra Haug. Ja, vi får nok et innlegg fra Reiten. Nok et hjørnespark. Mulighet nummer 2. Fortsatt mye rødt der inne, og her får vi nok en scoring. Og det med hodet. Og det en debutant som gjør boks. Beste midtstopper I boks på offensive dødballer. Sara Hørte viser jo det her til gangs. Stanger inn den. Ja, den headingen der kontant. Det god teknikk. Livsfarlig på offensive dødballer, Sara Hørte, og det får vi se et eksempel på der.